Det er ikke lett å være menneske. Ja, det er slipstvang her. Ja, men nå har jeg... Ja, bare de har slips, så er det i orden. Bare slips. Se dette mennesket. Et lovlydig hverdagsmenneske som ikke vil noe vondt. Han har jakke til flere hundre kroner, dyre sko, buks og greier har han, men han mangler et slips. Nå må vi snart selv få bestemme hva som er velkledighet her i landet. For inni er vi like, men det bør ikke nødvendigvis være utenpå. Slippvang, slippvang er dumt. Takk. Foran en høysesong i restaurantvirksomheten her i landet vil vi gjerne følge litt med av hva som skjer av nektelser og diskriminering på grunn av manglende slips. Det er nemlig tvilsomt juridisk om det er lov å nekte mennesker å komme inn på restauranter uten slips. Restauranter går jo om offentlige bevilgninger, og vi vil av den grunn ha kontakt med alle som blir nektet adgang på grunn av manglende slips. Vi ber dem å rapportere tilfellene til og takk for det. Adressen vet dere. Det er korte rapporter som imøteses. Nevn restaurantens navn og dato for nektelsen. Så skal vi slå sammen rapportene til noe vi har kalt for slipstoppen, som kommer en gang i uken frem til jul, og der det kan skje spennende opp- og nedganger og sånn. På den måten så fremkommer det da en toppliste, og der får vi se hvilken restaurant i Norge som har kvalifisert seg til gullslipset, som vi skal utdele i siste program, utmerkelsen for norsk prinsipprytteri. Merk konvolutten slips 69, og takk for det. Ja, det er slipsvang her. Hva? Nei, jeg er her! Skal ha på den slips. Jeg vil ikke ha den! Ja, nå har også jeg gått bort fra slips. Ja, nå har også jeg gått bort fra slips. Men det har ikke jeg. Ja, dette med slipstvang. Ja, dette med slipstvang. Er tvangen for deg? Er tvangen for meg? Er tvangen for oss? Blir de nektet uten slips? Mot slips 69. Ja, det er slipstvang her. Slipsaksjonen fortsetter, og takk for det til alle som har sendt oss rapporter om restaurantnektelser på grunn av manglende slips. Vi har lovet å sette sammen alt dette deprimerende slipsmaterialet til noe vi har kalt for slipstoppen, som er en 10 på toppliste over Norges mest slipsomane restauranter. Det har vi foreløpig ikke klart å sette sammen denne listen der. Det er gått gjennom disse brevene, og det er en underlig blanding av historier om slipsnektelser og om diskrimineringshistorier. Det er så mange restauranter som går igjen at vi har ikke fått en liste av det. Nær sagt hver eneste restaurant i Norge er nevnt, ja, i hvert fall de fleste. Fortsett å sende oss rapporter til slipstoppen. Nevn restaurantens navn og dato for nektelsen, slik at vi i desember er i stand til å overrekke gullslipset, utmerkelsen for norsk prinsipprytteri. Det er jo nesten for lett og for skikanøst dette at en person kan sies å være dårlig kledd bare fordi han ikke har et sånt tøystykke under snippen der. Tenk om kriteriet på velkledighet var noe annet. En slips, armstrikker for eksempel, bukseseler eller noe helt annet. Skal ikke bare gå inn tvers møbelen sånn? Kommer ikke inn her da. Kommer inn her? Hvis kommer inn her. Har du stripet underbuksen da? Jeg stripet underbukstvang her. Ja, hvis det var i hvert fall det. Dere er, de praktiserer det veldig forskjellig. Det er mange steder jeg har kommet inn uten stripet underbukser. Jeg forsøker, men det er jo tvilsomt. Ja, det her er stripet underbukstvang her. Oi, altså. Ja. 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 Vi har det, vi. Vi har det, ja. Så vi kan bare gå inn. For så vidt. Kan jeg få lov å se dere? Ja, nå har også jeg gått bort fra slips. Ja,
Nå har også vi gått bort fra slips. Men det har ikke jeg. Husk slipstvangen. Finn dem i alt. Ja, dette med slipstvang. Ja, dette med slipstvang. Er tvangen for meg? Er tvangen for deg? Er tvangen for oss? Blir de nektet uten slips? Så send oss et tips. Og merk å fylle ut den. Mot slips 69. Mot slips 69. Ja, det er slipstvang her. Men, ja, bare de har slips her i orden. Husk slipstvangen, finn dem i alt. Ja, dette med slipstvang. Ja, dette med slipstvang. Er tvangen for deg, er tvangen for meg, er tvangen for oss. Og så har vi kommet dit at vi kan presentere den første ukelisten på Slipstoppen. Og takk for det til alle som har vært så snille å sende oss rapporter siden sist. Og listen den ser slik ut. Nummer 1 er Ernst Hammerfest. Den er klart overfor der. Og så har vi på delt annenplass Viking, Harstad og Grang Honningsvåg. På tredjeplass har vi hele 4 stykker. Det er Gallagher, Stikhaus, Oslo, Vesselskro, Oslo, Fønix, Trondheim, Vindmøllen, Kristiansand. Vi har fått andre ting også på Hotel Atlantik i Stavanger. Der kommer man inn i barn uten slips, men man får ikke servering. Og hva skal man på bar å gjøre da? Så dukte opp en vits. Den har kommet inn. Det var kort og godt sånn. Har de nytt alkohol? Nei, jeg har bare nytt slips. Ja, nå har også jeg gått bort fra slips. Ja, nå har også jeg gått bort fra slips. Men det har ikke jeg. Jeg skulle være mer smil, Bosse. Ja, dette med slipstvang. Ja, dette med slipstvang. Er tvangen for deg, er tvangen for meg, er tvangen for... Ja, og dermed er vi kommet frem til slipstoppen denne uken, og her har det skjedd ting på ti på topplisten siden sist. Her har vi den siste, ja, dette er forrige ukes ti på toppliste. Vi har fått inn nye rapporter, og her har det skjedd den viktige tingen, at Ernst Hammerfest har rykket ned på annen plass, mens Grang Honningsvåg har gått opp på første plass når det gjelder slipsnekkelseilene, ifølge rapporter vi har fått inn. Nummer 3 er da Viking Harstad, nummer 4, Vindmøllen Kristiansand. Nummer 5, Gallagher, Stikhaus, Oslo, 6, Vesselkro, Oslo, 7, Astoria, Trondheim og 8. plass. Her er en forandring i del av Casa Diskotek Sundalsøra går ut. Og opp på 8. plass seiler Park Hotel, Drammen foran Hotel Klubben Tønsberg og Fønix Trondheim på 10. plass. Det var det. Vi går like på en viktig sak. Det er utdelingen av det norske gullslipset. Utmerkelsen for norsk prinsipprytteri. Og vi har jo gjort en viktig beslutning der. Det har jo vært julebordtid nå. Og vi har funnet ut at det har kommet inn så mange rapporter på slipsnekkelser i det siste at vi har gitt opp å få den listen til å stemme. Det er galt å utdele dette gullslipset noen bestemt restaurant eller restauratør. Så vi har funnet det riktig å utdele det på følgende måte. Det er til Norsk Hotell- og Restaurantforbund ved direktør Trond Tønneberg. Han får gullslipset. Vi håper sterkt at direktør Tønneberg vil ta opp denne gullslipssaken på neste årsmøte i Norsk Hotell- og Restaurantforbund. Og vi vil gjerne i den forbindelse få lov å takke til slutt de mange som har sendt oss rapporter om slipsnekkelser, og også rette en hjertelig og takk for det til landets dørvakter i nord og sør, særlig i nord tydeligvis. Da. Takk for at det du gråt for, blir du kan hende annet dag. Solen den går sin rundgang, og takk for det.